Ja. De har altså 9 år i skole. De har førstegangstjeneste, og de har kystskippersertifikat. Mm. Og de har solgt leksikon på Vestbanen i 14 dager. Det er korrekt, ja. Ja, og de har praksis fra samvirkelaget også, jo. Ja. Ja, men det ikke verst dette her. Mange takk. Men de må altså forstå at vi kan ikke ansette en salgsdirektør i vårt firma på dette grunnlaget her. Dessverre, det er for tynt. Ja, men de kan la meg få en sjanse, mann, ikke sant? Jeg mener, jeg er flink til å komme i kontakt med folk. Jeg prater godt for meg, og jeg pleier å få det akkurat som jeg vil. Ja, det er sikkert gode egenskaper det, men de er altså ikke vår mann denne gang, dessverre. Takk for at de kom. Jeg vil bli salgsdirektør. Det er vondt å bli avvist, jeg skjønner det. Du slår meg, du. Det gjorde jeg da ikke. Du slår meg, du gjorde det. Sett deg ned nå da. Hysj, ta det med ro. Nå skal vi gå gjennom CV-en deres en gang til. Det er mulig vi har oversett noe her. Ja, men jeg vil bli salgsdirektør nå. Vent nå litt da, mann. Nei, jeg vil ikke vente, for da bare glemmer du. Hysj, ta det med ro. Jeg vil bli direktør. Ta dem sammen da. Hør her. Hør her. Ja. Greit. Du skal få prøve deg som salgsdirektør i 14 dager, ok? Ja. Greit? Ja. Ja, men da kan de komme igjen på mandag, da. Ja, men du sa jeg ikke fikk lov til å bli salgsdirektør, du. Og så ble jeg det likevel. Du jugde, du. Du jugde. Du sa jeg ikke det, så var jeg det. Jeg sa ikke det. Jo, jeg skulle møte på mandag, sa jeg. Ja, men.